Trinidad Morgan Scorpion, er den hot? Ja. Hei hei, og velkommen tilbake alle sammen. I dag skal vi få teste noe. Jeg var så heldig å få tilsendt Puro av, det er sånn jeg har litt lyst på den, av Arctic Chili for testen, og det gleder jeg meg til. Den her er en 95% Moruga Scorpion. Dette er en fermentert chilisaus. Så det blir spennende. Skal være ganske sterk, har jeg hørt. Ja. Da får vi teste. Skal vi se her. Ja. Det lukter litt tabasco, faktisk. Det lukter liksom tabasco. Dette blir spennende. Før jeg tar den, husk på, til dere andre som ikke har abonnert, abonner, lik, del. Ja, det var tydelig. Da tester vi. Skal vi se. Oi, kanskje det er med. En god... Er det sånn det? God skje. Oi, oi. Og det smaker. Og den kommer, og det kjenner som chili med. Åh, skal ikke prate. Oi da. Oi, det var sterk. Oi da. Skikkelig hikka da. Oi. Oi, oi. Ja, den var sterk. Oi. Oi, jeg ble varm i badaget. Åh, det brenner. Oi. Oi. Oi, ja. Den var sterk. Oi da. Å, det brenner. Den var veldig kald, den for å si det sånn. Bra sterk. Å, fy faen. Å, det var vanskelig å prate. Nå gleder jeg meg sånn. Der tror jeg kanskje jeg sveia når jeg smaksløkene. Det føler jeg for sånn ut. Å, fy faen. Akkurat nå så kjenner jeg ikke så veldig mye smak. Jeg kjenner bare styrke. Og det svir. Hoho! Nå tar man drikke. Det har blitt litt rann i hvert fall. Kommer bare rett tilbake, vet du. Neden. Jeg tror vi lar være med det i dag. Altså. Ha det bra. Ses i neste video.
En liten update. Det har gått 5 minutter, cirka. Nå begynner det å gå greit. Fy faen. Det var bare sånn, det. Så Arctic Chili. Veldig bra jobba. Den der var sterk.